Jeg slutta det forrige programmet med å sa at vi har salvelsen av Den hellige ånd. Vi har salvelsen av Gud fordi at vi er født inn til sannhet, rettferdighet og hellighet. Velkommen. Bare i det nye mennesket kan vi bli fornyet i sinnet. Guds ord det er kraften i oss, Det er den åndelige matpakken som vi har i våre hjerter. Ut fra den guddommelige matpakken så vil også Gud at vi skal være bærer av åndens frukter. Åndens frukter kommer ved at vi lever ved Ordet. Vi lever ved Ham, i Ham. Og han er over oss, i oss og rundt oss. Når Gud er over oss, i oss og rundt oss, så vil også Gud at vi skal leve i sinnets fornyelse. Vi kan ikke tenke bare gode tanker. Menneskene er så fulle av kjærlighet. Vet du, jeg har Venner, som er faktisk mine venner, er full av kjærlighet, er full av nåde. Men de er ikke frelst. Så de kan ikke få sinnets fornyelse. De må gå på kurs. De kurser seg, de gjør det sånn at det gode som de har inni seg, kan komme enda mer fram. Man kan ikke kurse seg til sinnets fornyelse. Man kan ha en karakter. Man kan ta en bestemmelse for å ha en høy moral. At vi ikke skal stjele, lyge eller noe sånt. Men vet du hva? Det får oss verken til himmelen eller til sinnets fornyelse så Vi kan ikke bare tenke på at menneskene det er gode mennesker, og vi gjør så godt vi kan. fordi at mennesket i seg sjøl står det i Bibelen. at Det, det står så fint som sånn det her. I menneskets hjerte fins det ingenting godt. Med andre ord, en liten sjalusi-tanke i oss er kap, gjør oss kapable til å drepe. Så Peter han sa at når Jesus sa til ham, 'Peter, ikke lenge her og etter, så kommer jeg til å dø'. Jeg skal korsfestes, men dere, du, dere skal få se meg igjen om tre dager. Og Jeg husker ikke nøyaktig bibelordet, men det jeg husker, i hvert fall, det er det at Peter sa, 'Forby deg, Jesus. Det må ikke skje.' Da hadde Jesus holdt på å si, ei stund før sagt til Peter, 'Vet du hva, Peter? Det kommer til å skje en forandring.' 'Ja vel? Du skjønner det, at på deg vil jeg bygge min klippe.' Jeg har tatt deg ut til å være pastor og hyrde. Det betyr jo klippe. Og så sier han, på deg vil jeg bygge min klippe, og dødsrikets porter skal ikke få makt over deg. Hva er dødsrikets porter? Jo, for at det er bildet på menigheten på jord. Det skal ikke få makt over menigheten. For Jesus Kristus har dødd for menigheten. Han har dødd for oss. Og da kan han ikke ta det tilbake. For det er jo den prisen Jesus har betalt. en blodpris. Og da står det det, dødsrikets pakt skal ikke få makt over den. Jeg er sikker på at alle som hørte Peter, sa wow. Stilig, sterkt. Ja. Vi anerkjenner ham som, som leder. Og Like etterpå så sier Jesus til Peter at jeg, jeg kommer jo til å gå tilbake til, til min far og min Gud. Så jeg kommer til å dø på korset. Og, og Peter sa, 'Jesus, jeg forbyr deg det'. Plutselig bare reiser Jesus seg opp i sin ånd og så sier han, 'Peter, vik bak meg, Satan, for du har ingenting ut av det.' For du har bare det som hører mennesket til. Hva var det for noe? Hva var det plutselig? Plutselig så hadde han fått en anerkjennelse og en autoritet. Et mandat til å bygge menighet på jord, så dødsriket skulle ikke komme over den altså menigheten. Og plutselig så sier Jesus to elementære ting. Vik bak meg, Satan, for du har bare det som hører mennesket til. Med andre ord, det som hører menneskelig til. Hvis ikke de er forankra i Gud, så blir det brukt av Satan. Derfor kunne han si 'vik bak meg, Satan', først. For at vårt, som jeg sa når sjalusi, er kapabel en ånd, er kapabel til å drepe når han kommer oppi et menneskes hode, så er det også at Satan, når han har ingenting å fare med Det står i Bibelen om at den visdom som kommer neden ifra jeg altså, snakka ikke om det planet vi lever på her. Men da jeg om fra den åndelige dimensjonen, fra Satan og hans horder og hans demoner. Så står det at den visdommen som kommer ned, neden ifra, han er jordisk, djevelsk. Han er jordisk, sanselig og djevelsk. Det betyr sanselig. Han kan komme inn i vårt sinn. Jordisk, sanselig og djevelsk. Og det var det, var Jesus sa til Peter det var noe sanselig som hadde kommet opp i hodet hans. Og det var djevelsk, det var manipulerende. Og da er det plutselig Jesus må gi korrekt. Så vi kan ikke bli frelst pga. snillisme. Og hva er egentlig snillisme? Jeg glemmer ikke far min. Han og mamma ble frelst og født på ny og tok imot Jesus som herre og frelse for de døde. Og det var helt fantastisk. Og, men han var veldig opptatt av at han var så snill. Det det. stemmer det. Han var utrolig godhjertig. Han hadde en stor båt. og Da kom alle sammen og fikk gratis fisk hos han pappa. Og Jeg husker når jeg ble en kristen, så sier han til meg. 'Ja, ikke jeg like god enn du? Har ikke, du, du er 17 år, og du har vært villspika og, og et gnagsår hele livet.' Det var det som var mine kallenavn. Så sier han. 'Og se på deg, du er blitt kristen og, og, og 17 år og tror du er noe bedre enn meg.' Og dessuten, jeg har levd i 50 år, og du kommer bare her og smeller med denne Bibelen. Og du snakker noe som om du tror på hele Bibelen. Amen. Og det som skjedde, da begynte han å si, har ikke jeg metta hele Nordvågen med min fisk? Har ikke mor laga fiskemat og gjedde? Har ikke vi gjort det? Har vi ikke gjort det godt for dere barn, og dere har fått det dere har peka på? Jeg er ikke jeg like god for Gud som du er? Vet du hva jeg sa? Nei, det er du ikke. For du kan ikke komme til himmelen via snillisme. Men hvis du blir frelst og født på ny, så står det det at da skal de, de gaver eller det du har gjort, i kjødet, det du har gjort på jorda, bli med til himmelen. Hvis ikke, så blir de gavene med ned til helvete. Kanskje, sa jeg til faren min, kanskje du blir en av de snilleste i helvete. Men det er ikke noe å trakte etter. Adam og Eva ble forført. mitt Pga. en djevels tanke som de hadde fått via slangen, via djevelen. Har virkelig Gud sagt? Og det er det som er sin pil fra ondeverdenen. Har virkelig Gud sagt? Har virkelig Gud skrevet denne bibelen? her Er det ikke menn som har skrevet den? Jo. Men drevet av Den hellige ånd, skrevet profetisk fra tronrommet. Det betyr å høre fra Herren og gjøre fra Herren. De var profetiske og hadde skrevet Guds ord. Det står i Bibelen ved Guds ord kan vi rive ned tankebygninger og festningsverk og høyder som reiser seg imot Gud. Når vi har altså fått Bibelen til å, å, å ha det faste grunnvollet, så er det det som skal styre våre følelser. Jeg tenker mange ganger 'hva er det som styrer mine følelser?' Er det hjertet mitt? Skal jeg liksom bare ta ut hjertet sånn 'Hvordan styrte du i dag?' Nei, det er tankene mine, det er sinnet mitt, som styrer mine følelser. Det trenger vi ikke å være psykolog engang for å vite. Vi vet at ut ifra vårt sinne kommer det onde tanker. Ut ifra vårt sinn kan det komme gode tanker som er bada i ordets vannbad, der vår ånd er frelst og født på ny. Det står i Bibelen om at vi skal rive ned tankebygningene, sånn at vi tenker sånn som Gud. Når vi tenker sånn som Gud, så vil vi ha et ankel for vår sjel. Det står i Bibelen det om at når Gud har frelst oss på ny det er derfor vi lever på denne jorda. Vi har beina godt planta her. Vi skal nyte livet. Vi skal ha det, alt det som gode som dette livet kan gi oss. Men vi har et ankerfeste ved vår ånd i et annet hjemland som kalles for himmelen hos Gud. I den tredje himmelen. Vi har det sterkeste våpenet. Og Guds åndskraft står det i Bibelen om at vi har fått forstandsånd. Hva er det for noe? Gud sier at vi har fått visdom og forstand i erkjennelsen av Jesus Kristus. Så vi har fått en ånd av forstand som har gått opp i hodet vårt ved at vi lever i Gud. Så er det viktig da at vi er dette treet som er planta ved Rinnende bekker, som bærer frukt. Hva er det å frukt? Og jeg tenker Ut ifra vårt sinn så ønsker Gud å perfeksjonere våre frukter. Ikke gjør meg perfekt, nei da. Jeg er ufullkommen. Men i Gud er jeg fullkommen. Det er noe helt annet. Det er ikke perfekt. Jeg er fullkommen i Gud. Men Gud ønsker mine frukter. Og i Galateren 5 så står det om disse fruktene som er først og fremst klede. Fred. Langmodighet eller sakkmodighet, overbærendehet, alle disse tingene. Men det begynner med kjærlighet. Kjærligheten er hovedessensen i frukten. Og så går den over i glede, over i fred, over i sakkmodighet, over i barmhjertighet, over i overbærendehet, over i avholdenhet og alle disse fruktene. Disse fruktene der, de sitter som en diadem over vår hode. For det står det en rettferdighetskrans vil Gud skjenke oss. Jeg tror at det er disse åndelige fruktene som Gud vil gi oss som en rettferdighetskrans. For det er ikke mine frukter. De er kultivert ved at Den hellige anen har fått lov til å la sin salveolje komme på disse fruktene. I Isaiah 26, Jesaja så står det du skal bevare dem i fred. Ja, i fred. Den som har et grunnfestet sinn. Han stole på deg. I en annen oversettelse står det han lar du alltid ha fred. Og å ha fred og stole på Gud, kan vi si, går i den samme plogen. Stole på Gud, ha fred. Har vi fred, så vil vi også stole på Gud. Et fornyet sinn, det dømmer ut ifra ånden. Når vi dømmer ut ifra den, fra Den hellige ånd, så blir vi ikke sånn dommere og slår folk i hodet med Bibelen. Nei, vi dømmer ut fra Den hellige ånd. Hvis vårt sinn ikke er fornya i Den hellige ånd, så kan vi ikke bedømme på Guds vis. Da bedømmer vi ut ifra kjødet. Og kjødet kan ikke ha kontakt med Gud, står det. Paulus sa 'Hvem skal fri meg fra dette dødens legeme'? Jo, det er kun Jesus Kristus og Den hellige ånd. Ut ifra våre naturlige sanser så ønsker Gud å tale til oss. Og han sier det, at i det naturlige så vil Gud gi oss det overnaturlige. Vi kan ikke rett og slett bøye oss for Gud hvis vi er i kjødet, for det kjødet vil ikke gjøre det, står det i Bibelen. Det manifesterer bare det fysiske, det ugudelige, det som ikke er fornya ved Guds sinn. Et fornyet sinn manifesterer seg etter Guds lov. Og det syns jeg er så vidunderlig. Guds lov i våre hjerter gjør sånn at vi blir manifestert deretter. Et fornyet sinn manifesterer seg etter Guds lov, Hans fullkomne lov, står det i Bibelen. Så er det ikke et lov som skal slite i våre lemmer, nemlig synden og dødens lov. Gud vil at den åndelige loven skal være i vårt hjerte, i vår ånd og i vårt sinn. Vi har tre deler ånd, sjel og kropp. Det betyr ikke det at vi skal forkaste kroppen. Nei, vi skal ta vare på den, for det er jo tempel for Den hellige ånd. Hva skulle Ånden ha gjort uten kroppen? Hva skulle sinnet ha gjort uten i hjernen? Jeg bare spør. Et fornyet sinn vaskes i Ordets vannbad og gjør oss rett og disponibel for Gud, der Gud kan tale til oss. Det Ordet har talt til dere, står det i Bibelen, er Ånd. Og liv. Med andre ord det er godt for vår ånd, det blir liv for vår sjel. Det ordet jeg har talt til dere, er ånd og liv. I Johannes 6, 36, nei, unnskyld, 63, så står det 'det er Ånden som gjør levende'. Er det ikke fantastisk? Kjødet gagner ingenting. Du Det er snakk om den mørke hansken, den svarte hansken. Den som døde når Jesus døde for oss, og vi tok imot Jesus Kristus. Og Så står det, 'Det er Ånden som gjør levende. Kjødet gagner ingenting.' 'De ord som jeg har talt til dere, er ånd og liv.' Med andre ord alt som kommer til oss, er først og fremst ånd, før det kan bli liv. Gud sa, når han skapte himmel og jord, da det var mørke og det var ingen liv til stede, så talte Gud og sa bli lys, Og det ble lys. Gud talte av ingenting. Derfor står det ånd og liv. Uten Guds ånd har vi ingen liv i Gud. Uten Guds ånd i våre hjerter og Det er derfor jeg sier det gang på gang. Vi må bli født på ny før vi kan si at vi har Guds ånd i våre hjerter. Før Gud kan tale direkte til vårt hode. Jeg tenker mange ganger når jeg var i dette alternative og, og Det er jo derfor jeg kan kjenne også ting i det alternative kultet i dag. Når folk driver på med sjamanisme, spiritisme og det ene med det andre. de tror at det er åndeverd eller at det er Gud som snakker til dem. For alle mennesker har en ånd. For vi må svare på hva vi har gjort i sjelen, eller i kroppen. Da. Og da mener de at de har kontakt med Gud, at det er mange veier som fører til rom. Det er det kanskje, men det er kun én vei som fører til himmelen. Det er gjennom Jesus Kristus, vår Herre. Jeg hadde også en åndelig kontakt når jeg drev på med det spiritistiske. Men mitt sinn ble aldri fornya. For å være helt ærlig. Mitt sinn ble mer og mer forderva. Jo mer jeg dreiv på med sjamanisme, spiritisme, så gikk jeg faktisk fra å velsigne til å forbanne. Fordi at det var i en annen ånd. Det var kuliminert i en Satans ånd. Jeg hadde gitt livet mitt til det uten å vite det. Men jeg fikk jo vite det etterpå, når jeg ble frelst og født på ny. Hva jeg egentlig hadde vært med på. Så vi trenger Ånden gjøre levende og Det står i, jeg leste en gang til Johannes 6, 63. det er Ånden som gjør levende. Kjødet gagner ingenting. De ord som jeg har talt til dere, er ånd og liv. Skal vi ha et fornyet sinn, så må også Den hellige ånd få lov til å være ren i våre hjerter. Kjøttet kan sitte fast i sinnet. Derfor trenger vi mange ganger utfrielse. Det er nå engang sånn at når vi har mye pø i vårt sinn og synder mot Gud, og når vi har mye pø i vår kropp og vi gjør ting i kroppen, så synder vi mot kroppen, mot vårt eget legeme. Men det er jo klart, vi synder jo mot Gud da òg, fordi da kan ikke Den hellige ånd bo i et godt og vakkert hjerte. Da er det jo grums i dette tempelet. Vi vet hva Jesus gjorde. Det var jo høytider i Jerusalem, og de brukte jo tempelet i høytider for å si det som om det var en søndag. De hadde gudstjeneste, de kunne komme i tempelet. Men så var det også årstider der de var i tempelet, og da brukte de tempelet til å selge. På Jesu tid brukte de tempelet og hadde duevekslere. Og, og da hadde de disse duene der, for at det så jo så fint ut. De skulle jo bruke disse duene der til å ofre til Herren. Og det var jo rett. det var jo riktig. De hadde disse svære oksene som kanskje kom leiende inn, så de bare kutta. De bare parterte opp, og, og prestene leverte videre. Mange av dem sto midjen til blod, eh, hvis vi kan se at de var helt forblødd. For de, was, de skulle jo ofre til Herre. Og så hadde de penger der de kjøpte og de handla. Men Jesus han visste det var baktanker bak dette det det var ikke bare det at De avla opp disse oksene, de avla opp disse duene. Og de hadde disse pengene i tempelet. Jesus han gikk enda lenger. Han så at det var hjertet deres som ikke var helt med Gud. De forhandla i dette tempelet. Når han kom, da så tok han disse duene. Og så slapp han dem løs. Og så tok han de pengevekslerne sine bordord, bare spente dem av gårde. Fordi han kjente på dypet hva som var i deres hjerte. Vi kan ikke lure Gud. Skal vi ha sinnesfornyelse, så må vi også vite at inn i våre hjerter har vi gitt våre hjerter til Herre som et velbehagelig offer til Gud. Faktisk, i Romerne så står det det at vi skal gi vårt legeme til Gud som et velbehagelig offer. Det skal være vår daglige gudstjeneste. Og vårt, mitt legeme, det er også mitt sinn. Så når jeg gir mitt sinn til Herren hver dag, så gir jeg det som et offer til Gud. Da sier jeg til Gud i mine bønner.: Herre, jeg kommer framfor deg. Du ser mitt legeme nå. Jeg vet at bare at jeg setter meg disponibel for deg, så er det som et velbehagelig offer. Vær så god. Gud, Herre, mine hender, ta dem. Herre, mine føtter, ta dem. Herre, mine kropp, ta dem. Herre, mitt sinn, ta det Vær så god. Det står om at dette er min daglige gudstjeneste. Dette er å leve i sinnes fornyelse, der vi bare vet at vår ånd, sjel og kropp det er bare overlatt til Den hellige ånd. Da vet vi det, at dette tempelet er reint. Det var det Jesus sa når han kom inn i tempelet. Det så jo så flott ut. Det var jo det de gjorde der. De måtte jo selge duene. De måtte jo også selge alt det som var der. fordi de ofra jo til Herren i tempelet. Det var jo det som var skikken. Det var det som var Det gamle testamentet. Men Jesus gikk lenger. Og ikke bare det. Han tok den tradisjonen som ikke lenger kunne bære folket, denne loven. Han tok den, og så ble han lovens endemål. Og dermed så kunne han bare drive det ut av tempelet. For at han sjøl skulle bygge opp det tempelet på tre dager som ikke var gjort med hender. Alt som er gjort med hender, dvs. Si, det som vi prøver å gjøre sjøl, er ikke godt nok for Gud. Gurimalla, hvor jeg prøvde å ta meg sammen. Å, nå må ikke jeg ha de tankene om den, og nå må jeg gjøre sånn. og og burde jeg gjøre ditten og datten. Det har blitt så stressende for meg mange ganger at jeg har sagt til Gud 'Vet du hva, Herre? Det, det beste av alt, det er Romerne 12,1." 'Og bare gi mitt hjerte til deg, bare gi mitt legeme til deg' 'som et velbehagelig offer.' Et sinn som stadig fornyes i Den hellige ånd, vippes ikke så lett av pinnen som denne bølgen. For sinnet vil strekke seg etter en guddommelig lov. Den loven som jeg har sagt ja til i mine lemmer. Denne loven er Kristi lov. Det er åndens lov. Det er ikke synden og dødens lov. Det er fred og Guds fullkomne vilje. I Salomos ordspråk så står det 23,19.: så står det Min sønn, hør og bli vis. Styr dine tanker på den rette veien. Hør og bevis. Dette er visdommen fra Gud. Guds ord, Bibelen, er visdommen fra Gud. Hør, sier Herren, legg øret til visdommen. Jeg bruker å lese det høyt for meg sjøl mange ganger. Jeg bruker å synge ut salmen. Jeg synger mange ganger ut ordet for å lese det høyt til meg. Og jeg husker En gang jeg og Anne, venninna mi i Bergen vi tok en bestemmelse at vi, Når vi ikke visste hva vi skulle be om, så begynte vi å bare bruke Bibelens ord. Så vi bestemte oss for at vi skulle ta efeserne fatt. Og eh, hun brukte å ha filippene. Og når vi begynte å be disse bønnene, så begynte vi å be. og Så står det f.eks. ei bønn her. Jeg ber om at Han vil gi dere og bli styrket med kraft ved sin ånd i det indre mennesket etter Hans herlighetsrikdom Plutselig så ble mine bønner forandra. Jeg hadde liksom ikke lyst til å be så mye for meg sjøl. Liksom, skal jeg være liksom egoistisk og en egoistisk? Etter seks år å ha bedt efesene nesten hver dag, så plutselig så våkna jeg med at jeg hører min egen stemme ber om morra. Jeg hørte at Den hellige ånd ba. Jeg tenkte for meg sjøl. Det står jo i Bibelen. Den hellige ånd går i forbønn for oss med usigelige sukk som ikke rommer sine ord. Hvilke ord er de usigelige sukkene? Det er Guds ord. Jeg våkna med at jeg lå på sida, bare hørte at jeg våkna min egen stemme. Og da var det den bønnen. Og jeg ber om at Han vil gi dere å bli styrket med kraft ved sin ånd. I det indre mennesket etter Hans herlighets store rikdom. Jeg ba den bønna etter hans store herlighetsrikdom, Det skulle jeg bli styrket til ånd, sjel og kropp. Og jeg merka det, at det var Ånden som ba igjennom meg. Og Da kan vi tenke at kristenfolk er helt spooky. Men Ånden han lærer oss om de kommende ting. Vi vet ikke, vi, har ikke, vi ser stykkevis og delt. Det står om at vi ser som i et speil. Derfor er det viktig at vi er sammen med Guds barn. Derfor er det viktig å kunne ha denne serien om sinnesfornyelse. Det er bare de rene av hjertet som skal se Gud, står det i bibelen. Vi trenger et sinn som kan løfte blikket opp imot Gud. Gud velsigne deg. Amen. Så ses vi i neste program.